Det eksentriske brødreparet Erlend Elias og Erik Sæter er to av personene som vi kan følge i Via Free-serien, helt ærlig. Og allerede i første episode så får godeste Erlend Elias seg en liten overraskelse når han tar en tur opp på vekta. Men du må, man må jo opp og stå for at livet skal fungere. Skal du se for meg? Du må jo opp om dagen og stå hvis liksom livet skal funke. Jeg er 37 år, jeg har faen stått hele livet. Så jeg skal ikke stå noe mer. Jeg gruer meg til hele serien fordi jeg har vært veldig langt nede og ikke meg selv. Jeg gikk på høyger etter pappa døde, så jeg tror kanskje det var det at jo, at det kom så voldsomt. Og det har vært veldig vanskelig å reise etterpå. I første episode så ser man jo at du har gått opp i vekt. Å herregud, Jesus Kristus. 95,1. I alle dager? Jeg synes faktisk ikke man vet kjenne meg det, er det helt klart? Fordi... Faen, ikke et lakris da? Nei, jeg må ha noe å trøste meg med når jeg blir så tjukk. Vet du, når jeg flyttet til Oslo for 20 år siden, så var jeg 45 kilo. Så det er ganske sprøtt å tenke på, egentlig, at jeg er blitt en person til. Elisabeth Grønnemann har jeg hørt at hun ble heisa i en seilduk ned fra leilighet og si i Bygdallia, og det er jo klart at det er jeg på vei til. Det som kanskje er det mest sjokkartede når man begynner med den treningen, det er jo da at man virkelig ser hvor dårlig form man er. Ja, men det her er lett, for det gjorde jeg hele tiden jeg gikk på skolen. Og så bare... Kåre...